Here we are. Hi, yeah. Oh, what's up, bro? I dag öppnade Joe som var... Man, fuck that, man. You the one came over here and wanted me to do an interview. Don't tell me how to talk. Vad snackar du om? Vad snackar du om? Gott nytt år på Ekte Podcast, episode 21, liksom. 22. Är det 22? 22, jo. Kompis, 22. Ismar är 20. 22. Vi gott nytt år var 21, där 22. Ja, episode 22, gott nytt år. Du sa nej med chest, liksom. Speed. 22. Clyde Drexler, man. Clyde Drexler. Yes. Hele boybandet är samlat. Det är länge sedan, gutta. Vi har Johnny och Aman bak kamera. Backstreet. Backstreet's back. All right. Bare vent litt. Forrige episode, han karen her bak kamera sa så mye wild shit. Han peker på Johnny. Jeg sitter og klipper det greiene her om å se på det her og være vittne til det her. Jeg må putte disclaimers på skjermen på grunn av hva du presterer å si foran kamera, Johnny. Hva det du tenker med egentlig, og hvorfor? Hvorfor? Jeg skjønner ikke. You youngins don't respect history. Hvordan er dette mulig? Ja, men jo, helt ærlig, vet du hva? Jeg litt enig med Johnny på en ting. Du har helt rett i at han forbildet til alle rapperne hans. Men som Johnny sier, han viktig artist for oss. Men jeg respekterer Nas, bare så det sånn. You better. Ja, altså. Ja, ja. Gutta, vi har sett Seri. Jeg hadde lyst til å gå på en rant på en time nå, men hvis noen hadde sagt cap han karen her for Nas, jeg sagt greit. Jeg elsker Nas så mye. Ok, Nas eller 50? Nas. Spør 50, han sier Nas selv. Nas, eller Nas er første person som tok med 50 på tour, kompis. Nas eller JC? Nas. Nas, ja. Nas, ok. Nas er din nummer 1, er det ikke? Bro. Han er det. Ja, vi snakket om det. Det var rant over. La oss komme til det vi faktisk skulle snakke om. Vi er alle sammen... gutta, rekke opp hånda hvis dere har sett Soul, den nye filmen til Pixar. Alle bak kamera rekker opp hånda. Ja, man og Johnny rekker opp hånda bak kamera. Så nå skal vi gjøre en liten lite bytte her. En liten doll switcheroo. Hei, sabbat. Let's go. Yeah, let's go. My guy. Ja, Jules skal bytte plass med Aman, fordi Aman har sett den og ikke Jules. Mm-hmm. Strange Hudson. Avon Barksdale in the building. Han skal gå og rane et par hus etter at vi er ferdige her. Ballis with the beanies. Derfor du da. Jingle bell. Hvorfor kom jingle bell? Hey Charlie, shut up now. Vi må bytte jingle bell. Det var uvant å se Jules der. Jules har stort på det. God damn. Så gutta, Soul. Jeg så på den etter, det var Johnny som anbefalte. Skal vi bare gi en liten pre... Ja, det var det jeg skulle gjøre nå. Johnny anbefalte Soul-filmer, hvor han skrev det på gruppa våre. Så tenkte jeg, shit, det må jeg sjekke ut. Og så så jeg Jamie Foxx, han som er stemmen til han i hovedrollen. Og trommisen er jo Questlove fra The Roots. Og Tina Fey er hun dama, hun lille jenta. Og så sjekket jeg det ut, fordi Johnny anbefalte det. Og jeg elsket den filmen. Det var dritnice. Så det er en animasjonsfilm fra Disney, fra Pixar. Ja, Pixar. Som handler om en... godt voksen mann, en eldre mann som har en drøm om å bli jazzmusiker, men karrieren har ikke gått helt som planlagt, så han har blitt lærer i stedet for musikklærer. Hvor han trener opp barn som har veldig varierende talent levels og skills når det kommer til å spille instrumenter. Så han sliter veldig og prøver å finne ut av hvordan kan jeg make it, og moren hans er på han, kompis, du er 40 år, hva er det du driver med? Må du få deg en ordentlig jobb, så får han jobbtilbud. Mm. Om fast jobb. Om fast jobb på skolen, men så blir han lei seg, for han bare, det er ikke det her jeg vil bli jazzmusiker. Så en jævlig spennende story. Jeg var hooked med en gang fra starten, og syntes det var skikkelig sånn, wow, ok, det her er real. Det er ikke det du forventer fra en animasjonsfilm. Jeg tenkte veldig kjapt at dere to, jeg tenkte veldig på deg, du var... Den satt der og kjøt meg med hagle, for jeg tenkte, hvorfor jeg har tenkt like this? Spesielt han der barberen, jeg tenkte, wow, nå, han holdt en hagle og skjøt Tobias rett i trynet, liksom. Men filmen der var... Det er også en av greiene der, så det er en afroamerikansk hovedrolle. Det er første gangen du får se representation på den måten i en animasjonsfilm. Så det er litt kult å se hvordan du gjorde det. Har ikke dette skjedd før? På det nivået der? Helt ærlig, hvem andre animasjonsfilm er hvor hun er black? Jeg vet faktisk ikke. Det er en prinsessefilm, hvor hun, jenta er prinsesse. Prinsesse Frosken, tenker du på? Ja, den der. Det er, hun er African-American, hun er black. Det er bra. Men bortsett fra det, det er ganske få filmer hvor du har en... I hvert fall helt en barber-greie og sånn. Så derfor kunne tenke jeg kunne vært kult å se den på norsk. Ja, det var en helt okay. Skal vi oppsummere mer av handlingen for å kunne forklare folk hva... Ja, det er spoiler alert da. Men det vi kan snakke om er...
hovedtematikken i filmen, liksom, uten å avsløre så mye, at vi kan snakke om budskapet. Fordi det jeg synes var mest interessant var den her portalen som skulle representere himmelen, som skulle representere afterlife. De kommer til en sånn portal hvor du når du dør, så blir du sendt til denne portalen, og så venter du i kø på å komme til en annen dimensjon som basically skal representere himmelen. Det var sånn jeg tolka det. Men så har du noen som på en måte kan få en pass, at de opparbeider seg et eller annet, hvor de kan få lov til å få access til jorda igjen, til livet igjen da. At de kan gå tilbake. Så det synes jeg var veldig spesielt. Jeg bare, ok, de som har skrevet den storyen her har virkelig vært på noe psychedelics før de skrev det greiene. Ja, det var det jeg ble veldig bevisst på, at liksom, shit, det er deep messaging her. Hva var det du fortalte deg, liksom, sånn konkret? At det, hva er det du tenkte? Jeg digga budskapet i det. At det jeg satt igjen med til slutt da, var, jeg så faktisk, det var noe som rørte meg veldig i dag, for jeg så Jerry Lorenzo la ut noe. Jerry Lorenzo er jo obviously fear of God. Han er superkristen, og har veldig liksom, legger jo ikke skjul på at han er veldig, har mye faith i Gud og er kristen. Så han skrev noe som jeg synes var veldig interessant, at han liksom oppsummerte det her med hva han satt igjen med da, når han så filmen. Og det var litt det jeg tenkte jeg også, noe i de banene, at han, jeg husker ikke navnet hans, han som har hovedrollen. Han som spiller, Jamie Foxx spiller han, husker jeg ikke navnet hans. Joe Garner? Ja, han som spiller hovedrollen, som er, at når man jager liksom det man, det som gjør deg lykkelig da, at når han begynte å endre innstillingen sin og perspektivet sitt og slutte å jage, men bare være til stede, som vi har snakket om så mange ganger, og sette pris på livet sitt uansett omstendigheten og der det er, så begynte det å skje noe. Da begynte ting å ta en helt annen retning da. Han fikk en ny sjanse der, og bare enjoy life. Og det var det Jerry Lorenzo også skrev, som jeg synes var veldig interessant, for det er litt de tingene jeg også tenkte på, at vi har snakket så mye om det her på podcasten, om det er med gjester vi har hatt, eller bare oss imellom, det er med liksom, det å være til stede da, og bare ikke putte så mye forventninger på ting, og hvor du skal være, og hvordan det skal se ut når du kommer dit, fordi på samme måte som han, Joe Gardner, om det var det han het, når han sitter foran det piano og spiller, og hun dama sier du kan try out for oss, i det øyeblikket, det at han sitter og spiller, det er akkurat det vi gjør nå. Vi er i det øyeblikket når han satt i den barn og spilte på den pianoen, det er det vi gjør akkurat nå. Hver gang vi snakker inn i den her og recorder det, så som Jules har sagt før, og du tenker ikke på views, jeg bare tar det som det kommer, enjoy life, enjoy the process. Det er akkurat det da, og jeg føler det var kjernen i filmen, men det var bare visualisert på et ekstremt godt nivå. Jeg synes den beste visualiseringen, eller den jeg likte aller best, var når de visste hvor tynn den linja er mellom The Zone og de mørke monsterene som går der nede. Den var ekstremt bra visualisert, fordi ja, hvordan snakker om det, hvor enkelt det er, og den knivseggen der, hvordan man balanserer på den liksom. Det var ekstremt godt visualisert. Den linja der, grov og gloser, man. De snakker jeg prøver å gjøre på norsk, for ikke Paolo skal drive og riste med alle andre som hater på engelsken, at han de snakker om, fuck, når man er i The Zone, når man gjør noe man elsker, så for eksempel basket eller whatever, så er du in The Zone. Men hvor enkelt er det å være mellom The Zone, som de visualiserer med folk som er oppe, og liksom de er spirits med masse farger og sånn, og så masse folk som går rundt på bunnen, er sånn skikkelig mørke monstre, som også har vært in The Zone, men det har fanget dem. Det har blitt alt de tenker på. Med andre ord, når du ikke er til stede, ja, er det noe, så faller ja, eller når det blir, eller når det blir alt. Du, oppe så ser du masse folk som driver og er engaged i det de elsker, og på bakken er det folk som også var engaged i det de elsker, men de tok det for langt. Det ble, i stedet for å være en ting som gjør dem glad, så ble det alt de tenkte på. Ja, men det er det jeg mener, at du faller ut av den zonen, som du kaller det, når du blir bevisst på forventninger og hva du mangler, i stedet for å bare være til stede. Så som den ene går inn på bakken og bare another one, sell, buy, sell. Aman er jo enorm Kobe-fan, som alle vet, og jeg husker Kobe sa det her en gang, at han Når han de gangene han skårte 50, 60, 70 poeng, så folk kom og bare, yo, du har 50 poeng, så var han sånn, get away from me, gå vekk. Fordi vi ikke minner meg på hva jeg gjør nå, jeg må bare, jeg vet ikke hvor mange poeng jeg har, bare la meg spille, jeg vet jeg er i zonen, men hvis jeg bevisstgjør meg selv på at jeg er i zonen, så faller jeg ut. Fordi nå begynner jeg å tenke på at jeg er i zonen nå, jeg har 50 poeng, la meg få 60, og da ødelegger du den flowen da, for mangel på bedre ord. Så det er sånn,
det, angående det du sa i sted, det var, jeg tenkte på Jules med en gang. Han bare, nå skal jeg bare nyte livet. Det var det første jeg fikk et tryne til Jules rett, altså rett foran meg liksom. Men, og så var det spesielt den scenen med barberen. Det fikk meg veldig til å tenke på Tobias. Det at omstendighetene rundt datteren hans endret hans mening med livet. Ja, fordi Joe spør barberen, hvorfor tok du ikke? Han skulle ta en utdanning. Han skulle bli veterinær, egentlig. Veterinær. Ja. Han skulle bli veterinær. Og så ble datteren syk, og så var han broke. Han var ikke black, hadde ikke nok penger til å... Bare med purpose at jeg har ikke en syk datter eller noe. Bare så, nei, nei, det var bare det å... Han skulle bli veterinær, datteren ble syk, så han endte opp med å bli frisør. Det er jo, altså, det er jo det at man må lære seg å liksom... Ja, men det som er viktig, bare før vi går videre... Adjuste seg. Hæ? Adjuste? Ja, ja, men det som er viktig var at Joe kom med en kommentar når han sa det. Tenkte du på det? Det jeg tok med... Bare fortsett, du kan bare fortsette. Han kom med en kommentar som jeg ikke husker helt noe, men han kommenterte at, åh, hvorfor ble du ikke veterinær? Så ble han litt fornærmet. Han bare, hva mener du? Jeg har det kjempebra. Ja, han sa akkurat helt riktig. Hvorfor satser du på noe som er mindre enn det du vil? Ja, hvorfor satser du på noe... Johnny sier, hvorfor satser du på noe som er mindre enn... Eller ikke det du opprinnelig ville gjøre, som det å bli veterinær? Du nøyet deg med å bli frisør, så sa han, nei, nei, det her, jeg koser meg. Jeg elsker det jeg gjør. Akkurat. Det var det jeg tenkte på. Ja, sånn spesielt. Det er mye, det er mange, mye budskap, mange sterke budskap i den filmen. Det er bare at liksom, det er farlig å bestemme seg på starten. Man vet aldri hvordan ting er om 5-10 år. Om, altså hva som omstendigheter rundt. Det kan være helt annerledes liksom. Og det var det for han da, men han fant jo... Han fant jo en annen passion, som var å klippe folk, bare ha gode samtaler i... Så hvor mye han digget den samtalen han hadde med da hun... Hva heter hun der? Number 22? Ja, var i kroppen 22, hans. Ja. Da var det plutselig... Shout out episode number 22. Ja. Ikke sant? Ja, shit! Number 22. Hva skjer det, mann? Da var det plutselig... Da var det til og med barber-experiencen hans som en barber enn noe helt annet plutselig. Altså, ok. Det var det jeg synes var det kuleste med hele det segmentet med barber-gra. Fordi når de skal gå inn der, og hun, jenta, sier, jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre, aldri gjort det, hva skal vi snakke om? Så sier han Joe Gardner, vi snakker bare om jazz. Han er født, han, nei, spør hvorfor ble han her barber? Så sier han, han ble født for å være barber. Og hun bare, hva skal jeg snakke om han om? Hun bare, vi snakker bare om jazz. Og så går han inn der, altså 22 i kroppen til Joe Gardner, og har ikke den kun jazz alt, jeg tenker på jazz alt, som du har nevnt før, at man er ikke det eneste du tenker på, er neste musikkvideo, neste... Yeah, yeah. Når hun ikke er i den, så blir hun kjent med en person også. Finner ut at han var ikke født til å bli barber, som du sier. Han ville bli veterinær. Og, hvordan, og når du ser trynet til Joe Gardner, han innser også selv at fordi jeg er så opphengt i jass, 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 det eneste, så blir jeg ikke kjent med mennesker rundt meg, for det er alt jeg projekter det på alle andre også. Det er eneste. Og den filmen her er en deep, ass. Det er en sånn film jeg hadde satt ned barna mine og sagt, vi må se på den filmen her, og jeg må forklare deg hva budskapet er i den, før vi ser på filmen. Før vi ser på filmen. Jeg hadde forklart budskapet før vi ser på filmen, og etter og imens, skjønner du, bare så de virkelig får det med seg, fordi det var en powerful film, ass. Ja, det var mange beskjeder, så det er liksom... Sinnssyk film, ass. Det er ikke det jeg forventet fra en Disney-film, skjønner du? Nei. Det var ikke det jeg hadde forventet fra en Disney-film. Ikke den type storyline, liksom. Ja, det var den... Dere husker den scenen der hun... Number 22 i kroppen, han satt seg ned, like før de skulle bytte kropp. Ja, når den greia kom i hånda hennes. Den følte, ass, når hun bare begynte å si sånne ting som at kanskje meningen med livet mitt er bare å gå og gjøre ting. Jeg var sånn, ikke... Bare være. Bare å leve. Den traff meg mest, ass. Det Jonny sa, altså, det er også helt enig liksom, fordi hun er helt fresh i der. Så hun tar ikke de tingene for it som vi tar for it. For han sier, that's just regular old life stuff. Det å gå og drikke kaffe og se på bladene og sånn. Det er helt filmen. Sjukt egentlig, altså, Men jeg skulle legge meg, jeg gjorde det, for jeg har hørt folk snakke om det før. Jeg fant en sånn bok jeg har, så jeg skrev ned fem ting jeg var takknemlig for den dagen. Bare for å prøve å begynne å fokusere på det. Hva mener du? Etter filmen? Etter filmen. Okay. Så jeg bare gikk, jeg skrev den der i dag, jeg fikk henge med så, det var kult, jeg fikk spise det her, det var godt, jeg er glad for det, jeg drakk en kopp kaffe. Alle sånne små ting som hvis man er flink nok til å ta det inn i seg hverdagen, så, fordi som jeg snakket om før, happiness, jeg tror ikke det er en innstilling, mostly egentlig. Vi kan gå videre. Du har ikke sett Coming to America. Jeg har sett Coming to America i dag, ass, bror. Så du den i dag? Han kjørte det, ass. Nå er jeg spent. Ja, men du så den i dag. Du har sagt i flere uker at du ikke har sett den. Få høre. What's the verdict? Har du sett Coming to America? Jeg er skeptisk til hva du kommer til å si. Ja, det burde du være, fordi det var garbage. Wow! Bror, helt ærlig. Ok, det var ikke spesielt morsomt. Det var ikke et godt bud.
budskap. Du og Hiwa elsker den på grunn av sentimental verdi som jeg kan respektere, men den har ikke noe for seg i 2020, jeg har et svar til det. Har du? 2021. Jeg har svar til det. Jeg sovna 3/4 inn når han kommer til USA og begynner å lete etter han og... Det var ikke noe, den var ikke morsom spesielt. Det var ikke noe bra temaer. Den var slightly racist på en måte. Jeg er ikke gære å forklare det, for det er Eddie Murphy. Men nå kommer det, vet du. Det er for han ikke synes det var morsom. Altså, filmen var slightly racist. Selvfølgelig er det noen racist shit der. Det var på 80-tallet, bro. Det er 1988. Det er på en måte, jeg er ikke gære å forklare engang. Det er 1988, bro. Jo, men det er selvfølgelig. Men det er Eddie Murphy. Men det er fortsatt en, han er ikke... Han er jo ikke... Nei, jeg vet ikke, altså. Okay, men, okay, det, sånn... her, jeg forstår deg. Jay forstår deg også. Men det som er greia er at... Jeg bare føler, hvis den her filmen hadde kommet ut nå... I 2020, så hadde han ikke fått like mye kjærlighet som du fikk da. Nei, det er ikke. Bare med hvordan... Noen av de racial jokes hadde... Hvordan de... Selvfølgelig. Den hadde aldri overlevd i 2020. For meg, personlig, som... Det er for sensitive tider. African person som ser på den jeg ble litt eldre, var sånn... Ah, shit. Jeg synes det her var morsomt. Sånn... Ja, det er greit, men jeg fikk den der sånn... Nei, yo. Men er det ikke dope at han kommer fra en kongelig familie, fra velstand? Det er kult. At du blir satt i det lyset, skjønner du? Det er ikke det akkurat typisk stereotypiske greia. Så den er ganske dope, sånn sett. Det, men igjen så er det jo stereotypisk. Det er en diktator. Det er mye wild shit. Han har 3 slaver som vasker ballene til faren hans. Do you have sex with your bathers? Det var gøy når jeg skjønte hvor det R. Kelly og Snoop Dogg eksempelet kom fra. Come on, man. Jeg visste ikke at det var der det kom fra. Nei, den filmen er legendary. Du ser på en film nå fra 1988, jeg skjønner det. Du ser på den i dag, du tenker, det er ikke relevant i 2020. Det er ikke det samme. Eddie Murphy har sagt det selv. Han bare, bro, hvis jeg skulle gjort stand-up nå i 2020, han bare, derfor har jeg ikke gjort comeback til stand-up, fordi hva skulle jeg snakke om som folk ikke hadde arrestert meg for? Men holder, på stedet, skjønner du? Holder Delirious-kvaliteten den dag i dag? For den har jeg ikke sett, den har jeg lyst til å se. Fordi Dave Chappelle sine greier, men de er ikke så gamle. Men Dave Chappelle fra sånn tidlig 2000-tall. Jeg mener helt ærlig at Eddie Murphy er mye mer morsom enn Dave Chappelle. Jeg mener, jeg har aldri egentlig... In stand-up? Ja, innenfor stand-up. Jeg har ikke sett Eddie Murphy stand-up. Vet du hva som er greia? Jeg har sett Eddie Murphy. Dave Chappelle, han er så intelligent at humoren hans, det blir så intelligent humor. Det går over huet på folk, liksom. Nei, det går ikke over huet mitt, jeg skjønner hva han sier. Men det er så intelligent at det er sånn, wow, det han sa var så smart. It makes sense med jokes. Ja, ikke bare makes sense, men wow, det var en skikkelig smart, uttenkt ting han sa der. Jeg har aldri tenkt på perspektivet. Så jeg blir mer fascinert av det han sier, mer enn jeg ler av det. Det er ikke, Eddie Murphy, jeg lå på gulvet, jeg får ikke puste. Det er sånn med Dave Chappelle. Ja, du blir sånn, wow. Hvordan er han... Ok, det jeg føler med Dave Chappelle, mye ting han sier, kunne du aldri gått og sagt i public til folk. Nei, det han sier nå, ja, det kan være spørre. Ja, det han sier nå, det er helt sykt. Det er mye sånn wow-faktor. Ja, mens med Eddie Murphy, mye ting han sier, du kan gå rundt og si det, og det er folk kommer til å le, skjønner du? Ja. Det er ikke så drøyt. Det var drøyere på den tiden. Ja. Det var mye drøyere på den tiden. Men Dave Chappelle gir ut nå, de er sikkert bra de også. Jeg synes ikke de var like morsomme, men det han gjorde i 2006, det du sier også er helt sant, fordi han gjør at han cracker jokes som er morsomme, samtidig som det er et helt tydelig stikk til du snakker om Dave Chappelle nå? Ja, til institusjoner i USA. Det er mye politisk budskap. Det er akkurat mye... det. Men jeg er veldig, for å gå videre, Coming to America 2, jeg er veldig nervøs. Den ser overprodusert ut, skjønner du? Ja, du må jo opp på produksjonen. Jeg er redd for at den ikke klarer å leve opp til originalen, for den er så classic, det er så... Folk har så sterk... Det kan aldri gå bra, nesten, bro. Det går jo aldri bra. Det kommer ikke til å slå originalen 100%, det skjer ikke. Men er det money grab? Det er sånn Rick Ross er med, skjønner du? De har filmet hjemme hos Rick Ross. Tiana Taylor var med også. Det var jo... ja. Og mange folk. Når du tar med sånne navn, da blir det sånn her... Det blir for Hollywood. Michael Jackson. Så Michael Jackson tenkte, har de noe galt? Jeg håper det. For meg tror jeg det blir bedre enn eneren. Det blir sikkert underholdende, men... Jeg så traileren, jeg bare synes de dro den litt med noen av jokesene jeg så det. Det var sånn, nei, slapp av. Sånn, dere hadde dratt den litt langt nå. Men vi får se hvordan det blir. Jeg har ikke høye forhåpninger. Hva mener du? Black Panther er jo amerikaner som spiller afrikaner. Akkurat sånn. Mener du Black Panther-filmen? Ja. Ja, men mange av de amerikanere er jo fra African. De er Africans. Ja, det er mange som er... De har foreldre som er... Hva er det vi snakker om? Coming to America? Nei, nå snakker han om det han sa om at de er ikke afrikanere, men de spiller afrikanere.
Hvem? Han sa var, er det ikke samme som skjer i Black Panther? Black Panther? At det er afroamerikanere som spiller afrikanere. Men så sier han nei, fordi de som spiller hovedrollene i Black Panther, de, mange av dem har jo afrikan, de er andre generasjon. Men når han snakker om det også, bror, den aksangen til Eddie Murphy, på noen punkter ble jeg tenkt, er du isk? Må du få det på mer Irish, bror, når han synger, italiensk var det, når han synger den sangen på trappa og sånn. Someone to love. Ja, bror, det høres som en italiensk stereotype, bror. Jeg tenkte, bror, du må naile den her litt bedre, ass. Så hvis jeg får en vocal coach, og de kommer, jeg kan lett snakke sånn, skjønner du? Hey Charlie, shut up now, hey? You don't talk to me like this, skjønner du? Det er sånn de prater i greia. Du må være med på Black Panther 2. Hei, Jules i Black Panther 2, han passer rett i. Å, fy faen. Joa ler nå godt, ass, for han kaller meg han der... Ja, han der som har den... Han Wolf-Klein-karen? Ja, han med spyd og sånn. Mbaku! Ja, Mbaku, helt riktig. Ja, du er den triben der. Du er den triben der. Mektig kar, sånn. Veldig mektig kar. Men Jay, du sendte jo et bilde her om dagen fra instan til godeste. Jeg bare så han la ut for, hva var det, 5-6 dager siden eller hva det var, at han la ut på insta at han har tre prosjekter igjen. J. Cole har tre prosjekter igjen. The check off his list. Og han hintet til, eller antydet til, at han skal legge opp. Så bare tenkte jeg sånn, er det på tide for J. Cole å legge opp? Bryr vi oss om han legger seg opp? Jeg vet at du er stor J. Cole-fan. Husker ja. du og jeg snakket om hvor mye dere er glad i J. Cole? Jeg er glad i J. Cole, men jeg skal ikke lyve. Kids on Drugs og Revenge of the Dreamers 3, jeg tror ikke jeg har hørt på dem en gang. Men, jeg har aldri vært stor fan av han. Jeg synes han er kjempeflink. Seriøst? Jeg har ikke vært sånn stor J. Cole-fan. Men jeg synes han er jævlig dyktig. Jeg synes 2014, The Forest Driver. Det er beste albumet, jeg synes. Ja, beste albumet, og jeg setter pris på mange av... Jeg synes det er en del fillers, føler jeg, på de tre første mixtapesa. Men er det på tide for han å legge opp? Det er det jeg tenker da, fordi det her er jo egentlig ikke... Han har tre prosjekter igjen. Hvis man tar et gjennomsnittlig span mellom album som pleier å være for han, 2-3 år, så betyr det at han skal legge opp om han var 9 år. Ja, det er sånn. Det er godt poeng. Det er veldig godt poeng. Han er jo like gammel. Hadde det vært Kendrick, det hadde tatt 15 år. Ja, skjønner du. Han hadde de tre albumene. Han er like gammel som Drake. Hvorfor skal vi tenke at det er på tide at han skal legge opp? Det er som han sier, om tre album. Det er det, skjønner du, om Drake legger om 10 år, antageligvis, bror. Ja, men de begge to er jo like gamle. Jo, men det er det jeg sier. Folk sier, er det på tide at han legger opp? Og så sier jeg at jeg tror ikke det her betyr ikke at han kommer til å legge opp nå, fordi det er tre album. Og han gir et album hver tredje år, liksom. En annen ting. Nei, han har ikke tre album. Han har fem album. Nei, igjen. Han har tre album igjen. Og hvis det er tre år mellom dem, så er det om 9 år. Så da er det på. Da er det like greit, liksom. Da er han 45-46. Han er ikke like gammel som Jay-Z, men rapper er verdensmestere på å si de skal legge opp og legger aldri opp. Herregud, ja. Men jeg tenker om J.K., om det er på tide at han legger opp, men det mener vi nå i dag, før han gir ut til prosjektene, liksom. Bare i det hele tatt, man. Jeg bare så på den posten, jeg tenkte... I don't know. Musikken hans er ikke for meg lenger. Prosjektene han har gitt ut i det siste, som du sa, har ikke vært så spesielle at jeg tenker at nei, han må ikke legge opp. De har vært litt sånn whatever. Men jeg tenker det er litt whatever for oss, siden vi ikke er helt... For jeg var veldig boom bap. Før var jeg mye større fan av det enn jeg er nå. Men det har skjedd så mye siden J. Cole kom på scenen, du vet. Det har skjedd så mye. Ting har utviklet seg så mye. Og jeg føler det er mange andre rappere som kunne lett tatt plassen hans og gjort opp for at han ikke er der lenger. Men hva er det han er ekstrem på? For jeg synes han er, hvis vi sammenligner de tre da, han er jo ekstrem på, bro, han er han ekstrem på storytelling? Jeg mener han er first price versjonen av Nas. Ja. Men hva mener du at det er? Han er på tilbud, tror du? Jeg kan være med på den. Hva mener du at det er typ andre folk som kan ta plassen hans? Shit. Hæ? Alt dere sier nå, jeg har hørt det før. Ikke sant? Av oss? Alt det vi sier nå, har man fått flashbacks. Ja, men, fordi det er fact. Jo, men hva mener du at andre folk kan typ ta plassen hans? Jeg mener at, du vet, nå hiphop er så se, det er det her som er problemet. Jeg klarer ikke å finne ordet på norsk, så det blir på engelsk hele tiden. Diversified. Hva er diversified på norsk? Glosekaptein. Jeg vet ikke, glosekaptein. Dere andre slide inn med gode, dere kan, alle engelske ordene vi bruker i dag, dere kan slide inn med gode oversettelser. Skal vi begynne å bruke dem fra nå av? Hiphop er så mangfoldig, og det er så bredt. Du har så mange undersjangre, skjønner du? Så det er sånn
Det er så mange som kunne ha på en måte gjort opp for det der. Bare se på labelet hans til og med. De der, hva heter det, Dreamers? Ja, Omen og Bas og Kars. Alle de er jo kloner av han på en måte. De er jo Little J. Cole's hele gjengen. Ja, på lyrical rappere, ja. Content-driven rap. Og det finnes, content-driven rap kommer aldri til å dø ut. Og det har nesten blitt sånn, sin egen sjanger ved siden av alle de trap-greiene. Okay. Så er det jeg mente. Videre fra det, hvem av de artistene som er nå, tenker du, kan ta plassen hans for det da? Det er ikke en spesifikk, men bare fordi det han gjør er, det er content driven rap. Det er veldig lyrisk. Hva heter han? YBN Cordae? Han gjør det J. Cole gjør. Det er lyrically, det er samples, det er, skjønner du? Tyler the Creator gjør til og med litt sånn, men han eksperimenterer veldig med soundet sitt og melodier i tillegg. Så jeg synes Tyler the Creator over J. Cole any day. Men i J. Cole's defense også, som du sier, det er mange som gjør det, men det er ingen annen som har opplevd akkurat det J. Cole har opplevd da. Det er jo hans unike perspektiv som gjør ting interessant. For det finnes 40 futures og Lil Baby. Jo, men jeg føler han har fortalt storyen sin nok av ganger nå. Og han har ikke utført den riktig. Fordi han har egentlig bare hatt i mine øyne, og jeg tror mange andre sine øyne, et classic album. Forest Hills Drives 2014. Det første albumet var ikke spesielt. Så det er sånn, jeg vet ikke hva han. Jeg synes mixte, i hvert fall på den tiden de kom ut, når han startet med Friday Night Lights og The Warm Up og sånn. Jeg synes det er veldig ekstremt bra prosjekter. Og jeg har hørt mye på han. Han putter ord på mange ting. Men hvor mange ganger skal du, hvor mye mer skal du fortelle nå? Jeg føler ikke det er noe han kan gjøre nå som ikke Kendrick kan gjøre bedre, egentlig, i forhold til storytelling. For han er veldig ABC. Dette skjedde, så skjedde dette, så skjedde dette. Kendrick eksperimenterer mye mer. Ja. Og jeg tror det som dreper J. Cole, som er der også, han er litt skremmende lik Nas, som folk har kritisert Nas mye for også, er de har sagt at Nas plukker dårlige beats. At han plukker, som jeg egentlig ikke er helt enig i, men jeg forstår hvor det kommer fra, for han har gjort det så mange ganger. Og det er det J. Cole også gjorde feil, at han produserte sine egne ting. Og Forest Hills Drive, som er beste albumet hans, var nettopp fordi han ikke produserte noe selv der. Det var halvparten av de OVO-gutta som produserte det, Boy Wanda og T-Minus og dem. Så når han ikke produserer selv, det er da det er best. Men når han har produsert alt selv, så er det faktisk ganske dårlig. Men det er hans prosess, det er ganske average. Det er jo, ja. Fordi han tror han er Kanye, og så men, er han ikke. Men det, han disse Kanye, en ting jeg respekterer han for, som jeg snakket med noen andre om en gang også, er at han gjør, så som du sier, han produserer alt sammen selv. Ja. Da gjør han jo genuint den tingen han selv vil gjøre. Han setter sin art over. Ja, men han gjør det ikke bare så jævlig bra. Nei, det er fair, men han trenger ikke gjøre det så bra. Fordi han har nok penger, så han kan bare gi ut ting han synes er kult å gi ut, egentlig. Han har det, men hiphop-consumers og lyttere bryr seg ikke om hvor mye penger du har. Men han bryr seg ikke om hiphop-consumers, eller kanskje det er derfor han gjør. Det er det han står for. Jo, poenget mitt er, jeg mener bare med at han er ikke, han går ikke på, han kompromiser ikke på det han selv vil gjøre, for han tenker at andre kan gjøre det bedre. Han tenker, hvis jeg vil lage den sangen her selv, så gjør jeg det, selv om det kan bli dårligere outcome enn hvis noen andre produserer det. Og det kan jeg respektere. Litt sånn som Kid Cudi gjorde på den der Speeding Bullet to Heaven. Garbage album, men jeg respekterer at han gjorde det. Ja, ja. Men respekten din kan du holde for deg selv. Altså, de artistene, ikke du, jeg mener dem. De kan holde det for seg selv. Så det er alt på bedet. Artistene kan beholde den respekten sin for seg selv, fordi vi som lyttere bryr oss ikke om det. Du må underholde. Du må, det er enig, men jeg mener, jeg respekterer at han, liksom, at han gjør det. At han til syvende og sist, gjør det for seg selv, hvis han retire, good for han. Han har en beautiful wife, han har kids, kos deg, du gjorde jobben din, du gjorde en dritbra jobb, du ble co-signet av Jay-Z, og du leverte. Good for you, my guy. Jeg tenker på sånn som Kendrick versus han. Nei, bare, det er likegyldig. Fordi, igjen, jeg vokste opp på Nas, når jeg hørte J. Cole, jeg bare, wow, for en fantastisk first price på tilbud versjon. Ok, så hvem velger dere? Velger du J. Cole eller Kendrick? Kendrick. Jeg velger Kendrick. Kendrick, bro. Bare fordi jeg må, da. Jeg velger Kendrick også. Ja, for du hadde ikke noen andre inni der, så jeg må velge Kendrick. J. Cole har ikke, han har ikke storytelling på det nivået som Kendrick har, for eksempel Sing About Me, I'm Dying of Thirst, hvor han snakker fra perspektiv til broren, til han gutten som dør. Det er det jeg mener. Kendrick er mye mer kreativ og eksperimenterer mye mer. J. Cole høres ut som han bare, han gjør for mye, han produserer, han skriver, han gjør det. Det er sånn, bro, slapp av, gå og hente noen produsenter og ro deg ned. Putt litt balsam i håret ditt og slapp av. Sånn som Tobias. Han har dreads, for han ødelegger håret sitt hvis han putter balsam i det. Det skal være dry. Ja, greit. Balsamkongen har talt. Jeg er om noe this stuff, man. Det er du som er balsameksperten. Så apropos Kendrick. Jeg leste at han skal opptre på Roskilde i sommer. Correct. Hva skjer med at, for det første, hva skjer med at han blir booket til noen festivaler i det hele tatt? Blir det festivaler i år? Jeg tror ikke det, altså. I det hele tatt, altså. It's a tricky one still. Men hør nå, de har booket
Kendrick, The Baby og Tyler. Tyler, jeg tror jeg så Megan Thee Stallion der også, og 10 andre artister. Jeg tenker bare, nå i sommer, de tror det skal bli... Hva er det, Fire Festival, eller hva skjer? Alle sammen er boka, eller? Det er på Insta. Det er også kommet, tror jeg. Alle, serverer fiskepinner. Nei, fy faen. Men det kan jo ikke... Jeg kan ikke se for meg at det blir noe festival i sommer. Nei, bro, drepte de. Bro, vi skulle se Meek Mill, som jeg aldri har sett. Kamerat, det var grovt. En omgang. Kadetten hadde Meek Mill. Begynner en greie, bare snakke midt inn i den, kompis. Hvordan går det? Du kan høre på de greiene når du bare gjør sånn det. Hva faen skjedde? Å, løs. Gå ahead, jeg har lenge nå. Bare ta den, Tobias. Ikke være lenge. I fjor, bro, på kadetten, det skulle være... Hæ? Bare fortsett. Det skulle være Burna Boy, Meek Mill... hvem andre, egentlig jeg ga faen i det andre. Men bare si Meek Mill. Roddy Rich. Men om det blir festival i år, helt ærlig, jeg håper det. For sikkert blir det ikke Carpe heller. Så jeg blir spennende å se. La oss si hvis det blir, kommer det til å dra? Alle festivalene jeg dratt på, det er fordi jeg så, sånn som 2013, HV. Det var A$AP Rocky, Frank Ocean, Macklemore faktisk. Jeg synes han var dritflink. Det var mange jeg ville se der. Ja, bro, han har noen bra prosjekter, bro. Ikke undervurdere. 2014, Pusha T. Nei, Macklemore. Ja, Joey Badass var 2013, også Joey Badass. Takk. 2014, det var Mac Miller. Nei, det var... Macklemore. Nei, 2014. Tobias, aldri mer du skal si Macklemore var dope. Kompis, jeg skal vise deg noen sanger. Nå skal du være han her. Jeg har hørt forferdelige sangene til Macklemore. Du har hørt alle mixtapene hans? Versus EP, de greiene der? Jeg har hørt de viktigste... Det du mener er det viktigste. Ja, altså de mest commercial, ja. Shopper, fuck de all de der. Han har hørt alle de der. Han og G-Eazy kan du få av meg billig, ass. G-Eazy har jeg ikke hørt noe på. De er søppel, ass. Du har ikke hørt på G-Eazy. Herregud, gutta, nå vi spoler helt av. Ja, beklager, sorry, unnskyld. Du er så sur, mann. Det er nytt år, slapp av, mann. Det er sant, beklager. Det jeg synes om G-Eazy er at han har mange interessante sanger. Vil du voice your opinion? Nå, Jules tar en av som tar en Jules. Jeg tenker på når du sier G-Eazy. Når du sier G-Eazy, jeg tenker på Vox og skinnjakker, mann. Det er det eneste jeg tenker på. Hele tiden Vox og den svarte skinnjakken hans, overalt han går. Men han var til og med i Norge, han gikk rundt med den samme skinnjakken. Get the fuck out. Jeg har bare hørt den sangen han gjorde med Cardi B og A$AP, altså egentlig, tror jeg. Den er dope, men ikke på grunn av dope. Han. Nei. Den også er dope, ikke på grunn av han. Det er med Chris Brown og Tory Lanez. Det er, bro. Men jeg har bare på mitt vei, jeg bare dratt på festivalet fordi jeg vil se line-upen, mens noen synes det er kult med opplevelsen, men jeg orker ikke. Det er så, jeg fryser hele tiden. Vi dro ut i Sverige, jeg i Hiwa, i Fjok. Husker Farad var der. Flere var der for å se Frank Ocean. Det var dope. Ja, for du, jeg så Frank dope. Ocean, det var jo pre-Blond. Du så han post-Blond, gjorde du ikke? Yes. Han tok Blond-sanger. Ja, han tok hele albumet, man. Det har vært sykt. Han sto sykt, med de der construction-øreklokkene, og så hadde han kamera med på scenen som fulgte han rundt. Så det var en kul opplevelse. På HV også, det var ekstremt bra. Det var ikke noe fancy greie, men det var en gigantisk skjerm liksom, som gikk fra hjørne til hjørne på hele. Og så var det bare en oransje bil som kjørte gjennom en ørken, hele liten greie. Ja, ja. Men det så dritbra ut. Men du likte ikke når du var på Slottsfjell? Du hadde ikke gøy? I Slottsfjell var gøy, men jeg synes... Du gikk på turer og var wavy, asko. Ja, ja, bro, det var lettest, det var gøy. Men vi jobbet så mye, og jeg kom en dag for sent, så jeg jobbet halvparten av tiden jeg var der. True. Men HV, bro, der har noen gøye... Det er noe gøy. Det var 2013. Okay. Jeg var der med Philip og... jeg husker ikke om Philip som var der. Det var meg, Philip, Mickey bodde i samme telt. Mickey Corona? Ja, Mickey Corona. Kjære til Mickey Corona. Og vi jobbet... Det er sykt navn å gi han, altså. Mickey fra Barca her. Mickey Barca. Vi jobbet frivillig, ikke sant? Så da får du wristbands her som er frivillig, inngang til campen og til festivalområdet. Men jeg hadde en venninne der som hadde en storesøster som fikk artistbånd. Så jeg fikk skaffet et artistbånd her som gjør at du har access til alt hele tiden. Han var A$AP. Bror, det festivalet jeg kalte meg A$AP Clamps. Jeg sjekket opp jenter etter produsenten hans. Ja, ja, det funket, bror. Det var meg og Philip. A$AP Chlamydia. Oh my god. Det var meg og Philip. Det var deg og Philip. A$AP Chlamydia. Miguel var der det året der. Så vi sa at Philip... Miguel var der også, eller? Ja, det var Miguel... Herregud, hva er det bak her da? Let my love adore you, baby. Hei, vent, nå er vi inne på det, bror. Det er det sykeste som jeg ser til i mitt liv. Han karen der. Miguel? Bror, ja, Miguel er dope, ass. Nei, bror, det der var The trash? Han lå og rullet på scenen. Å, oh, ja.
Han er på den Prince-viben. Ja, tenkte bror, nå må du ta den. Det var klokka 12 på dagen, det så kids men, tenker, bro, slapp av. Kaleidoscope Dream-albumet er ja, wow. Ja, det er ekstremt. Men det var meg og Philip. Philip er kompisen vår. Shout out til Philip Pee-wee Barber, beste barberen i Oslo. Yes. Oslo-stylistene, Helgesens gate 47E. Shout out til Pee-wee. Vi sa at han var frisøren til Miguel. Og jeg var ASAP. Wow, det er så troverdig også. Han ser ut som ja, for han er frisør, han ser ut som. Så vi gikk ut, men det husker jeg var så gøy, fordi vi møtte noen jenter, og så vi overbeviste dem da, så vi drev, du vet, hooking så kul, og sånn plutselig, Philip kommer, Philip kommer og vent litt. Så du hvor random han kastet ut hookings bare sånn fra siden? Nei, men dette her, dette her er bare mitt issue, bror. Fordi hva er issue ditt, bror? Han chatter ikke med kæver, ja. Helt fucking riktig, bror. Han chatter ikke med kæver. Hva faen, men du skal si det med kæver, bror. Get the fuck out of here, så takk for meg. ASAP Klamydia chatter med kæver på festival. Anyway. Vi holder på. Vi gir og chatter. Philip har det kult. Jeg har det kult. Plutselig Philip kommer til meg. Visker det i øret. Han bare Tobi, jeg tror du fanget meg. Så alle han skjønte. Jeg er ikke. Det ble jeg bare jo, I got it. Man, I got it. Prepare for the stage and shit. Men før vi går videre akkurat der, når vi snakker om R&B-artister, har du noen favorite R&B-artister eller prosjekter fra siste tida? Fra siste året liksom? For jeg hører mye på R&B liksom. Når jeg blir drittlei av rap, så bare går jeg en sånn der R&B-greie. Og jeg kommer aldri ut av den. Jeg vet ikke hva man classifier egentlig som R&B nowadays, altså. Jeg føler ting Jo, bro, det er en hel sånn der Jo, nei, men jeg hører ikke på sånn classic R&B, sånn Boys to Men greier. Nei, jeg mener sånn hva heter det? Snow Allegra, Ari Lennox. Ja. Hva heter hun der? Kiana. Jeg klarer ikke å uttale etternavnet hennes. Lead eller Lede eller et eller annet sånt. Hva heter hun? Those Feels Again. Hva heter hun? Summer Walker. Ja, yeah. Bro, det er mye dope R&B-artister om dagen. Jeg har ikke hørt gjennom hele Those Feels Again-prosjektet til Snow Allegra. Men jeg har hørt de første sangene. De er veldig bra. Hun er dritflink. Snow Allegra, Summer Walker. Hun er Ari Lennox. Hun har gjort greier. Jeg har ikke hørt Summer Walker sine greier, ass. Det er dope, ass. Det er sånn ordentlig R&B liksom. Det er sånn der. Og så hva heter hun der? Ella May. Hun har jo holdt på en stund. Ja. Jeg har hørt litt på det. Faktisk, det er mye dope. Det er mye dope. Hun som har Hun. Hun skriver bare navnet sitt. Ja, H-R. Ja. Hun har en låt som heter Damage. Den er insane. Hei, SZA. SZA er R&B. Ja, obviously. Jeg sov på Control lenge, ass. Men så sjekket jeg og tenkte, ok. Det er classic. Ja, hun er flink, ass. Hun er jævlig flink. Dritflink. Men det er faktisk en artist jeg hørte på, som du også hørte en sang. Den er jævlig bra. Det er den episoden i Insecure, når det er en breakup. Yep, hun dame er mye bra R&B-låter, ass. Hun dame er etiopier-direktør, hun heter Kelala, tror jeg. Hun har en sang som heter Frontlines, den er Kelala, jævlig bra. Kelala, med E. Ja, ja, ja. Ja. Hun den er jævlig bra. Det er mye bra R&B der ute, ass, om dagen. Jeg tror det Precis, Brent Fires. Ja. Brent Fires. Han er fire. Hva skjer, Amma? Put respect on my name, ja, Johnny. Han er tilbake nå, ikke faktisk. Yeah. Nei, Brent Fires er kaos. Brent Fires er insane. Den, hva heter albumet hans? Fuck the World? Ja, men han gir meg sånne her Soulful The Weeknd vibes. Ja, han er kaos. Det er mye bra R&B ute, ass. Det er noen ganger det blir for mye rap, ass. Og det er musikalsk, det er bra lyrisk, det er bra produksjon. Det er bra, det er heavy kvalitet på R&B om dagen, ass. Jeg har en insane playlist med sånn 100 låter. Jeg bruker ikke playlist, ass. Kanskje jeg begynner å gjøre det. Escapadesene dine, bare si fra jeg sender noe. Jeg skal si det, jeg sender meg over, men I ain't got Spotify eller Tidal. Det er ikke til deg, det er til ASAP Klamydia. Hva skjer? Jeg skal ikke få lov til å høre, eller? Det er ikke ASAP Klamydia. Å, faen. Send over, bror. Amman, du fucker mye med R&B, jeg vet du. Se på han jævri i karen her. Glem deg, da. Slapp av, men har du Tidal? Jeg vil ikke ha. Har du Spotify? Jeg vil ikke ha. Da iTunes rakna, du også rakna. Å, fy faen. Da var rakna. Jeg sprang den der, altså. Wow. Hva sa du? iTunes. Oh my god. Du sa på iTunes-greier. Det er ferdig, den er ferdig. Det var en ting. Ja, send oss R&B-recommendations i kommentarfeltet til alle dere boys and girls der ute. Du ser det bare på sang. Siden det er gratis, jeg mente det, bro. Jeg er nå. Nei, har det blitt det nå? Det er gratis, og full albumet legges ut der nå. Ah. Jeg vet ikke om albumet bruker ikke sound. Er ikke det SoundCloud Go? Med pluss eller noe? Yeah, fuck det. Vi går videre. Fuck that shit. Game SoundCloud. Neste tema er vi snakker om apper, SoundCloud og ditt og datt. La oss snakke om en ny app i gamet. Clubhouse, baby. I finessed that, motherfucker. Ok, hør da. Det har kommet en ny app. Jeg vet ikke hvor ny den er. Den har kanskje been around for a minute. Men den har vært liksom
Det har blitt veldig populær nå den siste tiden, spesielt siste måneden eller to. I hvert fall for meg de siste ukene. Her i Norge tror jeg to uker. Ja, her i Norge er det veldig, veldig fersk. Om jula, basically. Og det er basically en audio-chat-app, hvis man kan kalle det det, hvor man går inn og bare har lydsamtaler i en gruppe. Og så kan du følge mennesker, og du kan skape dine egne grupper med forskjellige samtaleemner og topics, hvor du kan diskutere og drøfte seg imellom, så kan... Man kan både liksom velge hvem som skal være deltakere som får lov til å snakke, og så kan man ha mennesker som bare er tilskure, da, som bare 100%. Følger med og hører på samtalene uten å kunne få snakke. Hva syns du om det her? Jeg har ikke prøvd den så mye, jeg har bare vært kort inne på det og bare sniklyttet på et par samtaler her og der. Men jeg ser Jules er inne der fra morgen til kveld. Han bor der, skjønner du? Han bor på Clubhouse. Det er ikke, hva heter det, Majorstad 5C? Så du har bodd på Clubhouse? Ja, Clubhouse 5C. Jeg har bodd der i tre dager på rad, og jeg skal ikke lyve. Så hva syns du om appen? Er det bra? Er det bare tidsfordriv? Er det tull? Det er litt sånn tidsfordriv. Det er også ganske bra. Du kan snakke med folk, og du lærer mye. Jeg har lært det. Jeg har ganske mye. Jeg har skrevet til med notater på, la oss si, de tingene jeg syns var heftig. Jeg har tatt det til meg. Du lærer mye fra folk som jeg ikke visste om folk fra før og sånn. Det er mye sånn, jeg sa i stad før vi startet filmen, jeg visste ikke så mye om mange deals, sånn label deals og ting som det, så jeg har fått lære om noe. Sånn, ok, greit. Så du har snakket med folk i musikkbransjen, ja, som deler musikkbransjen, innsikt om sånn manager, forskjellige folk, ja. Og etter, men igjen da, det er jævlig mye tull. Du skal, det er de som lyver mest da, bare så du vet det. Ingen lyver sånn som de gjør. Men det er jævlig mye banter, det er mye lattice greier som skjer. Fy faen, hva off. Ene dagen, wow, det var bare ren joke tilstander. Jeg hadde sittet der, jeg var der med Yemi, shout out til Ziver, Johanna og Akram, for de der, de er inne i den app, de bor der. De bor der. De bor der. Jeg bor der også med de, men du har wow, flyttet inn der med de. Jeg har flyttet inn med de. Men uansett, det var plutselig bare de døde ut og ting sånn, så vi gikk i en annen chat med en sånn amerikaner. Og han amerikaneren hadde plutselig fikset sånn maske på profilbildet sitt, ikke sant? Så sier han, if y'all don't put on a mask, get the fuck out of here, we send you to gulag. Jeg tenker sånn, yo, hvem har han der? Han vil at du skal ha på maske i en... audiosamtale, så du må følge koronaregler, ja, inne på en app. Ja, basically, du måtte change profilbildet til du hadde maske og sånn. Og han hadde sånn der, yo, we gonna rob these niggas, we gonna rob everybody. Det er det her du holder på med på den appen. Det er det her du driver med, ikke sant? Det er skjønt folk her, det der. Vi snakker norsk, ikke sant? Plutselig, vi begynner å snakke, sånn, hva faen, de folk her er gæst, hva faen, sånn. Så jeg håper vi alle sånn switcher til sånn masken på. Og så sier han sånn, ja, vet du hva, dere skal hoppe inn nå, dere skal putte folk, vi skal gå ut i en chat. Så han ville at vi skulle gå ut av chatten, hoppe inn random chat, putte han som moderator, og så gir han den der greia som du kan kaste folk ut, og han kalte det get. Så we gonna cap people. Og jeg tenkte, hei, du er fucking genius, du fikk kanskje sånn 50-60 folk fra forskjellige land til å hoppe inn, ta på seg en maske som dog, så jeg sa ikke livet, jeg var dog, hoppe ut av chatten, gå og finne en chat, gi han moderator, men det vi gjorde, Ziver er dritkult for deg, vi lagde en chat, han hopper inn, vi eider han i greia. Vi sier, what's up, han kan si Hellboy, what's up Hellboy, han kommer opp, gulag, kaster han med, vi hadde det dritlettis også, men... Bro, jeg lurer på om folk som hører på nå blir mer gira på den appen, men, eller bare tenker, hva faen er det greia? Men igjen, det er tull, men igjen, du kan få mange connections, du kan prate med folk, du kan få lære mye, og som jeg sa igjen, jeg har tatt mye notater fra folk har sagt og hørt på mye greier, så det var jævlig heftig. Og det var mange syke dilemmaer. Sånn, dilemmaer som var da? Bro, vi kan ikke ta den opp, fordi den er for drøy, bror. Han fortalte meg i sted. Den er for drøy, vi kan ta den etter podcasten. Men, fuck det, ta det her. Du vil virkelig høre den? Ja, hvorfor hadde du ikke spurt deg ellers? Eit, skal jeg ta den? Skal du ta den, skal jeg ta den? Greit, okay, okay, dette her er greit. Shit. Så ok, det er en kar som kommer til deg. Han sier han har 10 milliarder kroner, skjønner du? 10 milliarder. 10 milliarder. Nei. Han sier til deg, ok, du skal bli med han inn i et rom. Han sier, de kan bli dine om du gjør følgende. Om du gjør følgende. Du blir med i et rom, ikke sant? Han skrur av lyset. Du skal ha sex med den personen, ikke sant? Så skrur du på lyset, så skal du ha sex med den personen igjen.
Ikke sant? Og da får du de kronene. Men når du går inn, du har 600 personer i mørket, du skrur på lyset. Å, oh, herregud, det helt sykt at jeg sier det her. Å, oh, fy faen, ass. Sier du med kjæst, bror? Så basically, det som i det rommet, da, det enten, det familiemedlem, ass. Skjønner du? Ja. Så, dette her greia. Bare vent, jeg ikke ferdig. Nei. Jo, dilemmaet ligger i at du har allerede hatt sex med dem en gang før lyset slår seg på. Så da kan du enten ha sett til dem igjen og få de 10 milliarder kronene, ja. Eller dra hjem, og så har du beamet noen i familien. Ja, det er helt... Jeg hørte det, jeg bare vet hva. Han har fått mot i hodet nå. Jeg hørte det, jeg bare... Jeg hopper ut. Det er sykt. Bro, er det det her dere driver med? Nei, men hør. Og du har tatt notater, Jeg har ikke tatt notater av det her. Det her du har lært så mye av, når du sa jeg har lært så mange ting. Nei. Er det det her de driver med å lære deg? Men når jeg hørte det, jeg fikk temposjokk. Og det er sånn, det er dilemma. Okay. Jeg vil ikke spørre mennesker hva de hadde gjort der, fordi vi lar den ligge. Fordi folk avgikk. For å si det sånn, noen folk hadde sagt at de hadde tatt pengene. Nei, pass. Si det med kjæst, bror. Noen folk sa, de folk på den appen trenger hjelp. Det var helt sykt. Moving right along. Hva tenker du om appen J? Nordmenn, som du kjenner, sa ja. Hæ? Jeg skal ikke si navn. Ja, faktisk. Du har sagt mye allerede. Yeah. La det ligge. Folk er gjerne. Jeg føler at den appen er en sånn der... Det er mye mer en sånn lettisk greie. Det er morsomt, det er gøy, det er underholdende. Mm. Nå er vi plutselig som om å ha en random telefonsamtale med en gruppe med mennesker, liksom. Jeg kan skjønne at det er veldig morsomt at du blir litt sånn avhengig, men jeg har gått inn noen ganger for å høre på andre, men det er kun for å... Være tilskuer, bare følge med. Hvis det er noen jeg beundrer eller som jeg synes er kule, snakker om noe som jeg engasjerer meg, så går jeg inn og hører litt på det. Men jeg tror det er som alle andre sosiale medier, altså, at det er et verktøy som jeg snakket om før også, hvordan du bruker det, egentlig, hvilken verdi du får ut av det. Ja, at som Joe sier, man kan jo, jeg har vært der inne og hørt for eksempel, jeg synes det er interessant for eksempel å høre Jonas Aregai for eksempel snakke, han kommer med bra ting. Adem også, sånne. Yeah. Ok, en da, hvis du har konkrete spørsmål, sånn som jeg var inne i en annen gruppe første dagen, så var det Mike var der, og så var det fotografer Mike som prater jo bare piss. Jo, men det var unge fotografer, ikke sant? Som er kanskje 19 og nettopp har flyttet hit fra Hammerfest eller whatever. Ja, det er fett. Og da har jo du en golden opportunity til å faktisk utveksle ideer. Utveksle og faktisk spørre ut folk du ser opp til som har gjort det samme. Men det er en kul app. Det er kult at man kan... Det blir jo en live podcast, og du kan faktisk connecte hvis du er en up-and-coming rapper, da. Og så har du faktisk Chirag i et rom, og du kan spørre han, hei, hvordan gjorde du det her og det her? Ja, absolutt. At du har en opportunity foran deg er jo veldig kult. Mm. Og så kan man også bruke det som tidsfordi hvis man vil. Bare chatte med gutta. Det blir spennende å se om det varer. Om jeg tror det kommer til å vare til gamle åpner igjen. Levetid, eller om det er bare en sånn fase nå. Men den igjen, korona har jo faen meg vart i all evighet. For å være helt ærlig, det er korona. Ja, men det er det som er poenget mitt. Det var en tidligere korona, så var det... Nei, hva faen heter det? Party rooms? Nei, house party. Det var jo før korona. Det der var bare ren tull, bror. Men poenget mitt er at korona har vært så lenge, og vi aner jo ikke hvor lenge det kan være et år til. Altså, we don't know. Så jeg tror den har mulighet for å vare enda lenger. 100%, ja. Men jeg begrenser hvor mye tid jeg bruker på det, for jeg så ikke noe... Nei, jeg var der 2-3 dager, og det var interessant, men jeg har ikke tatt meg tid til det senere, men kanskje jeg gjør det. Det er avhengig litt av hvem jeg ser er der, om det er noen jeg vil høre på snakke. Ja. Men du kan høre mye interessant, 100%. Jeg husker det var et rom med noen produsenter fra Norge. Ja, ja. Og jeg bare satt der og hørte på hva de sa. Det var jævlig dope å sitte og høre på. Hvordan de ser på, hvordan artister kommer til de, og hva de liker og hva de ikke liker. Jeg synes det var jævlig dope å høre på. Det er jo en kilde til uendelig informasjon fra folk. Folk har idol på den appen der, begynner å synge og rappe på det. Helt sykt. Idol? Ja, bro. Mener du? La oss si vi tre har et rom. Så plutselig kommer det folk, og så sier vi, yo, har du lyst til å spytte vers for oss? Har du lyst til å spytte vers for oss? Bro, de begynner å spytte vers. La oss si, vers er dårlig. Gulag, de ser dem direkte. Så det er helt sykt. Folk kødder mye, men igjen... Det er en bra se på det her, apropos Clubhouse. Nå tar jeg screenshot av det her, og så legger jeg det opp på skjermen. Her står det Josef Voldemariam, shoutout Josef fra Madcon, Chirag, Rashmikant Patel, shoutout Chirag fra Karpe, og Jalal El Mazari.
de snakker om en topic som heter Indre Only. Tap to listen in. Yusuf kom faktisk inn igjen i chatten når vi hadde den idolgreia. Å fy faen, jeg døde av latterkrampe. Han bare, hei. Yusuf er funny, ass. Han bare, hei, dere er frekke. Jeg hadde aldri sunget foran dere. Dere synger. Han er jo på sånn panel selv på norske på The Voice. Vi var den der. Det var dritkult, ass. Når han kom inn, jeg fikk sjokk, ass. Så tydeligvis er de der inne nå og snakker om Indre Only i gåseøyne. Det er sånne ting som også kan skje der. Men skal vi ta... Vi tenkte å komme litt anbefalinger til folket. Jeg er ikke på tide at vi anbefaler ting litt. Vi har kanskje gjort det litt sånn indirekte, men la oss gjøre det litt mer offisielt. Hva er det vi skal anbefale i dag? Hva er det på ekte anbefaler? I dag kommer på ekte... Dra til Doel. Kjose er sponset. TV-serier, ass. TV-serier. Ja. På ekte anbefaler TV-serier. Right, hvem vil gå først? Vi trenger ikke å spørre Aman. Ja, Aman anbefalte jo heksejakt. Vi anbefalte flere serier forrige uke. Han var utkledd som en heks med den høyre. Men Aman anbefalte det mest passionate. Så hvilken Jules vil du begynne? Nei, jeg vil ikke. Jeg vil Tobias skal begynne, for han alltid liker å gå sist. Right, jeg anbefaler i likhet med Jamshit, fant ut Insta, Insecure av Issa Rae, som går på HBO. Hva mener du? Har vi snakket om det her før vi begynte? Var ikke det her veldig sånn uplanlagt off the cuff? Og start. Jeg anbefaler Insecure, Issa Rae, som går på HBO. Det var den jeg skulle anbefale om. Nei! Fuck, man. Insecure er the shit. Great Minds and so on and so forth. Fortell dem hva Insecure handler om. Insecure handler om Issa Rae, som er en jente i late 20s, tror jeg, i LA. Og livet hennes med vennene sine. Yep. Og ups and downs. Hun er bare en vanlig dame. Grunnen til at jeg fucker så mye med er en, hun er jævlig morsom. Hun er dritflink. Og jeg synes det er veldig kult å se... Det jeg liker godt med den er at det er, hun er African-American, og det er de fleste folka der er det. Og det er, du ser som jeg snakket om før, at man ofte blir så definert av det i serier og sånn, at man er black liksom. Det blir en character trait, nesten kanskje større enn de andre character traits av dine. Det er så mange forskjellige nyanser av mennesker som tilfeldigvis happens to be black. Det at de er black er ikke en defining greie med dem. Du bare ser, du får se deg selv representert på skjermen på en måte som ikke så mange andre serier gjør. Og den er bra, det er dritbra soundtrack. Skuespilleren er flinke. Der, storyen er dritkul. Det er sånn veldig, veldig lett å relatere seg til karakteren og til storyen. For det er veldig sånn hverdagslig ting. Altså forhold, splittelse mellom venner og par og, det er veldig sånn der everyday ting som veldig mange unge og voksne mennesker kan kjenne seg igjen i. Og den blir bedre og bedre. Sesong 1 er bra, sesong 2 er enda bedre. Sesong 3 er favoritten min, tror jeg. Går på HBO, Insecure på HBO. Så du må skaffe deg HBO. Jeg har HBO, kompis. Ville du, vil du sagt at det er en hva skal jeg si, en twist på sex og singeliv? Ja, men det er jo flere serier som, ikke i samme grad som sex og singeliv. Ikke i samme grad som sex og singeliv. Fordi sex og singeliv er veldig mye på det relationship. Det her er mer, det er flere aspekter. Det er veldig relationship også. Vent, har dere sett sex og singeliv alt sammen? Jeg har sett alt sex og singeliv, faktisk. Jeg digger sex og singeliv. Jeg har sett alt sammen. Jeg har sett alt. Sex og singeliv er dope, man. Sex og singeliv? Jeg har sett alt sammen, bro. What? Sex og singeliv er dope, man. Jeg føler det er ikke, jeg føler sex og singeliv er litt mer. Jeg har sett filmen også, man. Når de drar til Marokko og sånt. Jeg har sett begge filmene. Det er to filmer. Jeg har sett begge filmer. De var litt bra, altså. Ja, ja, de er bra. Ja, men det er litt... Bro, Carrie Bradshaw er... Mr. Big, er, han er goat. Ja. Hvor var vi? Ja, men nå er det din tur, Jules. Hvorfor drøyer du? Har du blitt helt Tobias? Du dodger alle spørsmålene. Ching! Ja, Tobias, jeg. Power Book 2, ass. Fy faen, se Power Book 2. Ikke sant? De første episodene, det er litt slow. De første episodene er litt slow, men du kommer til episode... Akkurat som deg. Den var quick sånn like. Når det kommer til episode 6 og oppover, så er det jævlig bra. Den er dope. Tyreek, fy faen, du skal føle han igjen, ass. Ikke Tyreek? Fuck med Tyreek. Tyreek, mener du? Tyreek, Tyreek, whatever de kaller det. Det er sånn som han gjorde med Stefan, hva heter han? Ja, ja. Var det det han heter? Stefan, Steven, Stefan. Tyreek, en pakkis for fjolset. Tyreek, Tyreek. Ja. Ok, men... ja, du tror det er særlig og gidder ikke å snakke, bror. Du roaster så mye, bare tål roaster. Du må vente til han kaster headphones på bordet. Du vet, en dag, bro, en dag, jeg skal lage en compilation av deg. Jeg skal lage en compilation av... Jeg skal ikke snakke, men jeg skal... Jeg skal lage en compilation av Jules av at han kaster headphones på bordet. Jeg tror jeg har 12 klipp fra forskjellige episoder hvor han gjør det. Go to moving til Jules, bro. Hei, vent litt. Helt sykt, man. Hva sa du?
Hei, hei. Den var ny. Nei, det latteren hans. Syke Jafar latteren hans fra Aladdin, bror. Hva faen da? Jeg piste meg, kompis. Men ok, så Powerbook 2. Jules anbefaler Powerbook 2. Hold da. Ah, jeg falt av etter siste rumpe, alla, hele gjengen her. Jeg falt av Power etter siste sesongen, for den var veldig dårlig, som jeg tror mange er enige i. Men jeg har hørt at folk sier mye bra med at Method Man er med, Mary J. Blige er med. Jeg hører at den er, de har Method kommet seg tilbake sterkt. Men han er dope skuespiller. Ja, Method Man er veldig flink skuespiller. Å se som advokat sånn der, det var jævlig spas. Mary J. Blige, ja, det var bra. Han er med fordi 50 for guder Method Man. Han er favorittrapperen hans. Det er bare derfor han er med. Ja, han elsker Method Man. Det visste jeg ikke. Det visste jeg ikke. Fanatisk. Sykt, ass. Men jeg har hørt mye bra om Powerbook 2, men jeg har ikke giddet å gitt den en sjanse. Hva sjekker du? Eneste serien jeg har sett på det siste er den der Queen's Gambit. Jeg har hørt den er jævlig bra. Jeg har ikke sjekket den, men jeg har hørt om den. Hun er sånn ung sjakk-fenomen. En ung jente som er sånn super-geni som begynner å spille sjakk. Hun blir... Hun kommer på sånn der fosterhjem, eller hva du skal kalle det, og det er sånn helt syk fosterhjem. De gir deg drugs, de gir barna drugs for å bedøve dem, for at de ikke skal liksom bli for kloke. Så går hun ned til kjelleren, og så møter hun en vaktmester som er sånn sjakkekspert, og begynner å spille sjakk. Så blir hun veldig nysgjerrig på det, så lar han henne spille, da hun har egentlig ikke lov. Spiller hun nede med han, og så begynner han å lære å trene henne opp. Hun er bare sånn 10-11-12 år, ung kid liksom. Og så merker han at hun plukker opp dritfort, og bare, hvordan har du lært her på så kort tid? Og så plutselig bare blir hun liksom champ da. Så det er veldig interessant. Det er bare, jeg følte at storyline dabba litt av utover liksom første sesongen, at det liksom, det var sånn, ok, det kommer ikke videre. Men det var veldig interessant. Jeg leste at et salg av sjakkbrett i verden ble sånn der dobla med 500 ganger eller noe. Det, salg på sjakkbrett har tatt helt av på global basis på grunn av den serien. Sykt, altså. Det har tatt helt av, for den er trending på Netflix. Jo, også en serie som noen har anbefalt meg, som den har sagt, som også er på Netflix, er Papirhuset. Jeg har ikke sett den. Altså. Den spanske. Folk fikk temposjokk at jeg ikke så den. Altså. Jeg så første sesong, og så prøvde jeg andre sesong, og så var det sånn. Den også var akkurat det jeg sa nå. Utviklingen i storyen går så sakte. Okay. Vet, noen serier, det er sånn, det begynner, og det er kaos, du er helt inne i det. Men så storyen går ikke videre, den blir et sted, hvis du skjønner hva jeg mener. Det skjer ikke nok utvikling i storyen til at du føler at det går videre. Du blir liksom på sesong 3, og det er samme greiene. Jeg er inne og prøver å rane det der. Samme gamle papirhuset. Ja. Amman, hva er det du anbefaler? Bro, jeg sa jo det jo. Han sa heksejakt forrige uke. Heksejakt. Hvem var det som begynte å se på heksejakt? Ja, men jeg trodde ikke skulle du anbefale en ny dag. Nei. Hei, den. Jonny, vil du anbefale en serie? The Hunters. Ok, se forrige episode for beskrivelse. Det er Jordan Peele som har lagd den. Jeg tror det. Regissøren bak Get Out. Er det Netflix? Nei, det er Amazon Prime. Amazon Prime. Det er der Coming to America kommer, by the way. Der har dere det, folkens. Power Book 2. Power Book er på Stars. HBO har den ikke. Bro, glem HBO, glem Stars. Bare gå på Mr. World Premiere der. Ok, der kan du se den. Okay. Bare google, folkens, dere finner det. Insecure er på HBO. Heksejakt er på TV2 Sumo. Skjønner du, de gir det litt greit å fortelle folk hvor, ja, men det er greit å fortelle folk hvor man faktisk kan høre på det. Free. Men right. Yo, song? No. Det var første nyttårsepisoden. Ja, etter nyttår. Yes. Hør da, det er en historie en gang. Again da. Hæ? Broren min Jay-Z sa til gutta sine på Rockefeller Records en gang. Han sa det kommer en kar nå, gutta, som heter 50 Cent. Han skal florere gatene med musikk. Så det jeg anbefaler til dere, sa han, til gutta sine, er til Beanie Siegel, Freeway, alle disse gutta her, pump ut så mye musikk dere kan. Fordi når han karen der kommer, det er game over. Musikkbransjen kommer til å være shut down i 5 år, skjønner du? Få ut så mye musikk dere kan. De bare, ja, yeah, whatever. Det var 50 kom, alle drukna. De hadde ikke en karriere etter det igjen. Han tok over hele gamet. Så jeg bare sier til dere, de neste ukene, gutta, alle dere som lager podcast. Alle dere som lager podcast. Spill inn 13 episoder frem til neste torsdag, ok? Trykk på side med chest, jeg sier 2021 er vår på ekte, eller hva sier du, Jonny? Ja.
Si det med ass. Nonchalant ass, Jonas. Han likegyldig til alt. Der det han gjør. For han der ikke noe nytt. Det sier nothing new. Jeg bare, du vet, det bare en liten... Hei, du var god, ass. Måtte du tok med 50 grad? Shit. Jeg visste han skulle med en gang, bro. I'm trying to be like you, fam. Har dere en sang dere vil synge før vi gir oss en 2021-sang for å starte nyåret? En 2021-sang? Ja. Fuck, har jeg kommet til sanger. Nei, men en sang som kan være med i 2021. Det trenger ikke å være fra 2021. Enten, jeg vet ikke om du hørte den, enten Now Twist and Turn, eller så blir det mask off. Fy faen, men du må si mask off. Du kan ikke ta mask off enda. Det er ikke noe mask off enda. Du bare flipper den til mask on, tror du. Sprenge Charles, tror jeg. Fucking mask on. Ja, ja, ja. Mask. Vi sier ikke mask off, vi sier mask on. Hey, mask on. Fucking mask on, ja. Mask on. Fucking mask on, ja. Ta på dere masken. Mask on. Dette er på ekte podcast. Mask up. It's a rap. Gi han kontrollen først. Olle, den er vekk jo. Yes.